Marine Matrix kollagenpeptider. Sunn, naturlig hud innenfra. En ung og frisk hud består av hele 80% kollagenfibre. Fra 25 til 30 års alderen reduseres gradvis kroppens egenproduksjon av nytt kollagen. I tillegg reduseres kollagennivået som følge av UV-stråler, forurensninger og miljøgifter, og av ernæringsmangler. Når kollagennivået i huden synker, mister huden deler av sin naturlige spenst og elastisitet. Dette fører til at huden blir slappere, og rynker og linjer dannes. Hudkremer virker kun på de ytre lagene av huden, og har dermed kortvarig effekt. Det er derfor særlig viktig at vi også pleier de dypere lagene av huden, innenfra. Marine Matrix er et ernæringsprodukt som inneholder marine kollagenpeptider og essensielle vitaminer og mineraler som vitamin C, zink, selen og kobber. Produktet inneholder dagsdoseringer som enkelt blandes ut i drikke, som for eksempel kaffe, te, juice eller en frisk smoothie. De bioaktive kollagenpeptidene i Marine Matrix absorberes raskt i sin naturlige form sammen med essensielle vitaminer og mineraler. I løpet av kun få timer blir alle næringsstoffene transportert videre ut i kroppen via blodomløpet, og helt frem til hudens dypere og underliggende lag. I huden vår danner kollagenfibre et tett strukturelt nettverk som blant annet sørger for å holde huden jevn og spenstig. Kollagenfibrene består av utallige kveiler av lange kjeder av kollagenprotein, som igjen er bygget opp av tusenvis av aminosyrer. I fremstillingen av kollagenpeptidene benyttes spesielle enzymer som spalter lange kollagenkjeder på helt bestemte steder. I løpet av denne nøyaktige bioteknologiske prosessen sikrer man fremstilling av helt bestemte kollagenpeptider med optimal opptaksevne i kroppen, og med biologisk virkning i hudens dypere lag. De bioaktive kollagenpeptidene i Marine Matrix er vitenskapelig dokumentert å stimulere hudens egne produksjonsceller for dannelse av nye kollagenfibre, kalt dermale fibroblaster. Når disse produksjonscellene stimuleres, økes den naturlige omsetningen av nytt kollagen, og på den måten vedlikeholdes hudens naturlige kollagenbalanse. Etter hvert som hudens kollagenbalanse gjenopprettes, gjenopprettes også hudens jevnhet og spenst, og rynker og linjer jevnes ut innenfra. De positive effektene av den unike Marine Matrix-formulaen er dokumentert i flere kliniske studier. Resultatene viser blant annet at daglig inntak bidrar til å stramme opp huden, redusere fremtoningen av rynker og linjer, og å opprettholde hudens naturlige kollagenbalanse. Marine Matrix kollagenpeptider får du hos din nærmeste helsekostbutikk og på marinematrix.no.